Apple hadde en lanseringskonferanse i går, og dette var hovedlanseringene. Nettprodusenter har ikke hatt den største oppmerksomheten i år, så jeg hadde for 2 år siden, gjennom at telefonene ble større og større. Og vel, nå har Apple lansert en iPad Pro på 9,7 tommer. iPaden er 437 gram, men det er som sagt en 9,7 tommer skjerm, og med Retina Display med 264 ppi. Prosessoren er en A9X 64-bit prosessor, og har en lagringsplass på enten 3228 eller 256 GB. Operativsystemet er iOS 9,3, iPaden har 4 høytalere, 12 megapiksler kamera bak, og et 5 megapiksler kamera fremme med Retina Flash, og prisen starter på 7000 kroner. Selv om iPad Pro har fått en såkalt lillebror, så har han fremdeles arvet de spekse fra storbroren, så han vil fremdeles ha muligheten til å koble til et eksternt tastatur, og har også støtte for Apple Pencil, i tillegg til de 4 høytalerne som iPad Pro har. iPad Pro har også en Night Shift mode, som er i iOS 9,3, som gjør at gjør mer naturlig for øynene å se på skjermen når det er mørkt. I tillegg til det så har han også en True Tone display, som gjør at han vil tilpasse fargene riktigst mulig. iPhone SE var også en ting som ble lansert i går, og vi kan sikkert kalle dette her andre generasjon av iPhone 5C. Og telefonen veier 113 gram, og har en IPS 4-tommer skjerm. Han har dessverre ikke 3D Touch, men han har fremdeles Apple A9-chippen, og har en lagringsplass for enten 16 eller 64 GB, og operativsystemet er iOS 9,3. Har 4G, og alle disse andre mobilnetter, Bluetooth 4. Størrelsen på batteriet er ukjent, og prisen er 4790 kroner for 16 GB-modellen, og 5890 for 64 GB-modellen. Spesifikasjonene kan ligne litt på iPhone 6S Pixel, og ifølge Apple så er både iPhone 6S og iPhone SE slike kraftige, selv om skjermen og selve telefonen er mindre. Vi er ikke sikre på dimensjonene på telefonen, på høyde og bredde og tjukkelse, men det var heller ikke noe 3D Touch, noe så, eller hvorfor putte ikke inn, men allikevel de måtte kutte noen plasser, og det var blant annet en av plassene. Det var det jeg hadde for i dag. Hvis linkskildene er nede i beskrivelsen, hvis du har ideer til hva du kan ta opp neste uke, skriv det nede i kommentarfeltet. Jeg skal se om jeg klarer for å laste noen video nå neste mandag også, hvis det ikke blir for travelt i ferien. Jeg er på Twitter, så gå og følg meg der. Jeg skal prøve å oppdatere det mest mulig. Så jeg tenker jeg ikke har vært veldig flink på det, så shame on me. Men hvis du likte videoen, så klik og abonner for mer.